over. Hva gjør han her? Han ser akkurat ut som Skar. Hvorfor kommer du tilbake hit? Simba, hadde ingenting å gjøre med. Du hører ikke hjemme her! Men jeg vil om tilgivelse. Pappa, vær snill og hør på. Stille! Første gang du kom hit, ba du meg om å dømme. Det gjør jeg nå! Utvisning! Nei, Kobu! Jeg vet at han følger i fotsporene til Skar, som jeg må følge i min fars.